barn som hviler på lysegule strå, der himmelen møter jorda. Bli med, så skal du sjå. Guds grenseløse kjærleik, hans gåve gitt til deg. Det aller største under, her vår redningsveg. Bli med meg ut på marka til hyrdane sin leir. Vi set oss ned ved bålet, så får vi høyre mer. Sjå Josef bryt nå mørket, en engle her stig ned, med båd fra Gud om Jesus som kjem med evig fred. Den store blanke stjerna vegviseren vår, og hyrdingene fylger til stallen der hun står. Maria lytter stille til hvert et ord i kveld, og hjarta hennar banker for barnet som hun held. Fra stallen og til krossen, der går en liingsveg. Om Via Dolorosa, der gikk Guds son for deg. Her åpner han sin himmel og byr deg freden sin. Med takk for alt han gav oss, vi går nå stille inn. Neste diktet heter Etter jul. Da englene var borte og songen tona ut, var hyrdingene fylte av helsinger fra Gud. De skunda seg mot stallen der himmelen steg ned, og fann det vesle barnet som kom med evig fred. Jeg møtte ikke engler, jeg hørte ingen sång, men i mitt hjerte kjente jeg litt av samme trong. Jeg ville møte Jesus og eie freden hans, men stallen han var borte og krybba uten glans. Jeg gikk en stund og leita blant halm og gule strå, så fann jeg han på krossen, og hør hva jeg fikk sjå. Her tok han mine synder og sa at de var hans. I bytte tok han på meg sin kledning og sin krans. Til deg som enda leiter og lengter etter fred, som englene bar båd om da Jesus kom her ned. Du finner det ikke lenger i krybbe eller stall, men lyft ditt blikk mot krossen og hør hans milde kall.